Helal. Nå er det hallo alle sammen. I dag så er jeg omringet av mange planker, kan du si. Jeg er på hytta, rett og slett høstferie. Living my life. Da tenkte jeg bare sånn, hvorfor ikke lage min hytterutine? Jeg tenkte bare sånn, jeg tenkte å lage en sånn min, liksom sånn typ hudpleierutine. Night routine på hytta, tror jeg det blir faktisk. Ja, vi kan jo starte med brødskiver. Det. Yeah. My favorite tower, kan du se. Absolutt. Nei, men da starter vi bare med å smelle et par glutenfri brødskiver på her da. Fire stykker. Oh, and also say hello to my dog. Hey, doggy. Nei. Albert, hallo. Hallo. Albert, si hei da. Oi. Nei. Han er irritert. Han er litt sinna nå, tenker jeg. Jeg skal ut og ture nå snart. En liten sånn kveldstur. Det er altså kveldsrutine. Ikke at jeg pleier å gjøre det, men altså, i dag så skal jeg være flink ut og gjøre det. Velkommen til mobilen. Nei vel, den er god. Men der oppe fra kniven. Så lurer vi på å kjøre nesten full original Nugati i dag. Og en brødskive med air. Yeah. Egentlig bare fordi det nesten ikke er noe igjennom du kan til airen. Så det er jo litt trist, det er jo da. Skal vi smelle på siste brødskiva? Med vanlig. Vi må ha en ny kniv da, skjønner du. Fordi at vi må passe på at ikke original og air går inn i hverandre. Det hadde faktisk vært total krise. Skal vi se. Da var maten på G. Da skal jeg bare la det stå her litt og håpe å si godgjør seg litt mens jeg går inn på toaletten. Søsteren min og jeg har spanet på badelandet. Her i dag, skjønner jeg. Så måtte jeg bare hente hele hudpleiesamlingen min. La oss sette dere et litt bedre sted. Sånn lysmessig. Sånn. Noe verre setup kan du nesten ikke få. Men altså, vet ikke helt hvordan jeg skal på en måte gjøre det noe bedre. Nei, i hvert fall min hudpleierutine på hytta. Gå inn. Da jeg er og later som at jeg har noen sånn ekstrem hudpleierutine. Jeg har jo ikke det, men jeg har jo noen ting jeg gjør, liksom. Første pri kan jo eventuelt bare pusse tennene. Det kan vi jo gjøre sånn fort som sist, tenker jeg da. Forresten, hvis du lurer på hvorfor denne videoen her står som annonse helt i starten. Jeg har ikke hatt lyst til å si det, men nå sa jeg det. Det er fordi noen av de produktene jeg kommer til å vise nå, og blant annet den tannbørsten her, liksom. Jeg har fått tatt PR-byrå, så de er sånn fattige av de da. Jeg velger jo på en måte vritt om jeg har lyst til å vise dere det. Men i hvert fall da vet dere grunnen til det. Min første annonsevideo. Yay, love det her. Nei, men også når jeg er ferdig med å pusse tennene, så liker jeg godt å bruke denne her. Vitamin E, hva skal man si, det er på en måte en stikk, liksom. Man putter under øynene. Bare sånn beroligende digg, og som også egentlig skal fungere for å påvirke noen svarte ringer under øynene og sånn. Den er bare dritdigg. Den er fra The Body Shop, og den koster sånn 100 og et eller annet, så det er liksom ikke noe dyre greier. Og den er bare faktisk ganske lenge. Så yeah, love det her. Den er skikkelig, skikkelig digg å bare ha under øynene. Herregud, nå ble jeg stressa. Hei! Ja, har dere... Nå ble jeg liksom cuttet off i rolig 20 minutter her. Andrea, my friend, de ringte da. Altså, det er ikke sånn at jeg pleier å gjøre sånn sykt mye, men jeg har liksom lagt frem litt ting da. Her er kvisekremen min, den heter Epiduo. Men sånn som alle youtuberne gjør. Faen, det funker jo ikke, ja. Der er Epiduo kvisekrem. Det må man kjøpe på apoteket. Jeg vet ikke om det er reseptfritt eller hva det er. Håper det er reseptfritt, det har jo ikke noen sånn syke greier. Men samtidig så føler jeg at det er reseptgreier, siden det er... Oi, sånn. Der, vi ratt den ut, herregud. Vis. Det er det sykeste jeg har sett. Sykeste jeg har opplevd, skal vi se. Og så bare dytter jeg på en måte, dytter, så bare skrubber jeg den sånn litt utover. Men så bruker jeg også Poreo, som er det beste jeg har kommet over, altså jeg kødder ikke liksom. Skal jeg vise dere. Det er sånn her, sikkert mange som har sett det, hvis dere følger med på Silvia Karina og sånn. Da har dere sikkert sett det her. Fokuser da, for faen. Bak på her så er det en sånn på-knapp. Hvis jeg trykker på den, så begynner den her å dirre. Og så gjør man, så har man sånn sirkulære bevegelser inn i huden med denne kremen da. Men egentlig også kan liksom få inn den vitamin E. Tingen her som jeg hadde på i sted, da går det ordentlig inn i huden. Jeg ser ikke hvorfor jeg har hatt det før, fordi jeg kødder ikke det er. Men det er skikkelig sånn digg, fordi man føler at det går ordentlig inn. Fordi det som er greia med Poreo er at
Som jeg har forstått det, er at liksom det gjør at det du putter på huden din går ordentlig inn i huden. Mens liksom det egentlig bare til vanlig, ikke sant? Bare smeller på fingrene og bare masserer inn, så går det ikke ordentlig inn da. Så det er veldig ordentlig med det greiene her da. Absolutt, så nå har vi kvisskrem i hele trynet. Det er alltid ordentlig greit. Så vet jeg ikke om man skal skylle den etterpå, men jeg gjør det. For hygienes skyld, jeg vet ikke om det er på en måte om den tåler vann, eller jeg vet ikke helt, ja. Jeg har ikke lært meg helt opp på den. Jeg føler det er så typisk at alle YouTuber liksom, plutselig sånn der, når det er nightvision, så skal de på en måte vise så sykt mye mer enn det de egentlig pleier å gjøre. Nå viser jeg bare liksom sånn maks av det jeg pleier å gjøre. Jeg pleier jo bare å pusse tennene, liksom. Jeg er jo ikke så jævlig ekstra, er jeg det da? Hvis jeg har lyst til å føle meg som ekstra day, går jeg jo litt inn for det. Så, next step, jeg digger å ta på deodorant, for jeg skal ligge meg, fordi jeg bare liker å føle meg fresh, yay! Og den her er en 24-hour roll-on deodorant, certified natural body care, no aluminium salt. Den er fra Veleda, og den fikk jeg også her om dagen. Og så tenkte jeg liksom at den her kom til å være liksom litt sånn kjedelig, for den var bare helt sånn naturell og altså ikke noe på en måte lukk. Men jeg tenkte som den kom til å bare være sånn klam og vond og ikke så bra liksom. Men jeg har hatt veldig, veldig, veldig god opplevelse med den, og jeg tror ikke den merket her er så veldig dyrt, for det er et ganske sånn billig merke. Så du trenger liksom sånn naturlig og bare enkel deodorant. Queen, this is the one. Her har du den. Her har du på ekte altså. Så neste grei er en day cream fra Nivea, som, nei, vent, ikke day cream, men da ble det søl. Jeg viste frem feil, jeg skulle ikke ha day cream. Jeg skulle jo ha, nå er det lite strøm her, nå ble jeg stresset. Hvor er night creamen? Ja da. Her, night creamen fra Nivea, veldig digg å ha på. Det gir masse fukt om natta, og så noen ganger, hvis det skal være ekstra flex, så tar jeg på en ansiktsmaske. Dette er Tea Tree-maska til The Body Shop. Den og den her, begge er Tea Tree fra The Body Shop. Den her føler jeg funker best, men det her er også på en måte andre ting enn ansiktsmaske, og den her er bare ansiktsmaske, og funker også veldig bra. Mot urenheter og kviser og sånn. Så det var det. Jeg har lagt frem en håndkrem, bruker aldri det, men jeg kan jo klatte som at jeg gjør det. Det var egentlig det vi gjør på badet. Var ikke det da? Føler det som et eller annet sånn skikkelig vesentlig jeg har glemt. Det er veldig typisk meg, egentlig. Nå blinker strømmen på kamera, så betyr jeg at jeg ikke har så mye strøm igjen. Og jeg har ikke mye lader, jeg er på hytta, så det er liksom litt krise. Det jeg skal nå er at jeg skal ut og lufte hunden min. Og så skal jeg opp på rommet mitt, ta den night creamen og brødskivene som står der. Ta med litt snask og digg, se på noe YouTube, bare chille, og det er liksom det. Så ja, håper du likte videoen her. Hvis du gjorde det, så er det jo bare å smekke like og appreciate this face, fordi den også ser bra ut. Ja, for sånn, da håper jeg at du likte videoen. Og så gjerne sånn, si fra hvis du vil ha flere sånn her til byder om. Litt sånn lifestyle, morning routine, like hudepleie routine. Og der skrudde kameraet mitt seg av, men nå filmer jeg med mobilen. Jeg vil gjerne si fra hvis du har lyst til å ha flere sånne her litt sånn, nå ser dere meg ikke, litt sånn hudpleie. Ikke at jeg er sånn veldig master på det, men altså jeg har jo på en måte, jeg gjør litt sånn ansiktsmasker og gjør litt sånn styr og stell da. Det er gøy å på en måte pakke litt sånn humor inn i det, for jeg klarer jo ikke å på en måte bare være sånn, hei dere, her er min morning routine. Jeg står opp, og jeg ser helt freaking ut. Og så går jeg ned, og så tar jeg på 20.000. Forskjellige day creams, men jeg orker ikke sånn, så ja, gjerne si fra hvis dere har lyst til å ha litt mer sånn real life videos, kind of thing. Og så snakkes vi i neste video. Abonner på kanalen min for å se dette pene trynet her to ganger i uka, og så snakkes vi i neste video. Gjerne også gi meg videoforslag, jeg har en del videoforslag, men hvis du har noe mer, så er jo bare å kjøre på DM på Instagram, eller bare kommentarfeltet her, og så snakkes vi i neste video, siden jeg for at nå ser dere meg ikke. Ha det godt.